fa han Pietro Quirini som skulle til Flandern med last. Men vinden som blåste på havet kan snu seg fond som et kast. Og stormen tok skipet til fange og førte det med seg mot nord. For ingen kan stå imot stormen med ødelagt seil og ro. Og blendende rikdom og prang.